Trenger du en ny mobil? Da kan du spare ganske mye på å kjøpe en nesten ny telefon fra OneCall. Kanskje får du råd til en litt bedre mobil enn du hadde tenkt. Det er mange gode grunner til å kjøpe en nesten ny mobil. Du sparer penger. Du får en mobil av topp kvalitet og med 2 års full garanti. Og hvis du har barn, så er det jo midt i blinken. Når du kjøper en nesten ny mobil fra OneCall, så kan du være helt sikker på at den har vært grundig sjekket, shinet og nullstilt. Bli med meg på innsiden. Sånn, nå er den som ny. Til og med garantien er som på en helt ny telefon. 2 år, det er lenge. Gjenbruk er bra. Det er jo både rimelig og smart, det. Nesten ny fra OneCall. Bitte litt brukte mobiler til lavere pris og med 2 års full garanti. OneCall. Rimelig smart.